Amadeus Corpus 2. Ja, du live. Ser du på? Ja. Hallo, stream. Okay, gross. Crazy. Varför spelar vi inte? Ska vi hoppa snart? Hopp! Oj, lite för tidigt. Du kallar för Tilted Towers. Sen om du drömmer huvudet. Okej, vi prövar oss till Lutolay. Nej, Tilted. Jag ser en sniper. Jag ser en kista. Åh, jag fick F. Jag fick F. Vad heter den? RPG? Ja. Åh, oh, shit. Hvorfor du til Lutolek? Kan jeg få hjelp? Du sa men, jo at vi skulle dra dit. Du sa at vi skulle dra til Lutolek. Å, da er han dødt. Jeg er alene i tiltet. Kom, kom. Kom. Du kan få, en, du kan få RPG-en min hvis du kommer. Og så får du en bolt. Så får du en bolt-sniper. Først kan jeg dø. Hæ? Ja, jeg fikk en RPG og en bolt, men også plutselig så var det noen som snipet meg. Du må gå tilbake. Tok ikke den? Du må gå opp på siden. Vi kan jo bare drikke fra vasken. Nei, vi må ha saft. Hva er det? Fordi... Åh, jeg er snart level 40, jeg er snart level 40. Jeg er snart level 47. Det er lenge til du er level 47. Nei, faktisk ikke. Jeg mangler noen minutter. Jeg mangler 1200 XP til jeg er level 47. Kom igjen. Jeg mangler bare 100. Det er bare ett win til for meg med 10 kills. Oi, vi går inn husen tidlig. Bare stå der, oppe der. What? Ingenting, det er ammo. Nei, de skal ikke få lov å skyte. Var det ammo til som der pistolammo? Nei. Jeg ser en launchpad. Nei, og så dytter han ned. Hadde de launchpad? Vi har bare på skjøften, altså på... Det er veldig greit. Ok. Jeg tar høyre... den lengste siden her.
you're joining Barca Zero. Come on, stay if you're my little people. We care for me. Salanka handle. Don't forget. Jag har en byggebom. Jag har också en byggebom. Vi kan waste en av dem. Ja, vi har två. Okej, din. Nej. Du gick bara dit. Krejt. Faktiskt väldigt lite. Om jag kommer. Ja, det känner jag. Du är okej. Åh, epic pistol. Silence. Du kan få en vanlig pistol hvis du har lyst på en par pistol. Jag har lyst på pistol. Du är helt tom. Och det är kiste. Jag har det. Ja, det var kiste. Give me some ARs or a sniper bolt. Kan jag få pistolen då? Jo, jeg gir deg en pistol. Så, ok, det skal jeg huske. Ja, bare da, du får pistolen hvis du kommer hit. Ja, da vil jeg ha. Den ligger her med ammo. Med... Oj shit. Sorry. Oh, AR. Vad var det? Det var en AR. Jag vet inte. Du kan lika. Ja, men jag vet inte för det du. Ja. Ja. Linus, husker du jeg har 27 abonnenter? Jeg glemte at en gang så gjorde jeg så han viser slutt å abonnere på meg. Det var med vilje. Det var på klubben. Men det står at du har 27 fortsatt. Men du står 28. Oi, shit. Oi, Fortnite. Skal vi waste min da? Hvor du? Hvor du må waste? Ok. Vi danser opp på taket her. Nej, okej. Nej, vi gör det. Vi kan. Fordi det ser det ut här chat. Och en grön. En grön AR. Någon andra fyren. Ja men och en. Du det här är du vet att nej det bento inte ge mening. Skriv i chatten här sen. Du har kan tälla du? Skar, kan jag få den? Ja, men du har grön aro. Jag vill ha. Du får den. Oj, här kan det vara gud ting. Vad tallar dere här? Hur lång tid det tar? Men vi må gå för airdroppen. 39, 40, 41, 42. Det tog 42 sekunder. Men detta är det nyaste. Jag kommer inte. Jag bara gör det här. 42 sekunder. Du vet
Det er tusken og hva. Kan jeg bare åpne den? Gå og ta han! Eller jeg vil spille med begge, egentlig. Ok, da spiller du med begge. Da spiller du med begge. Jeg styrer skytinga. Du går og springer. Og du styrer siktinga. Det er faktisk viktig. Vi skal samspille. Her kan bli vanskelig, Vincent. Skal vi se, burde vi kanskje bytte... Da velger jeg hvor vi skal dra. Men jeg får først til Edla på en dag. Spill på YouTube. Spring! Å nei! Hvor skal vi hoppe? Der? Jeg vil egentlig spille med Mathias først. Eller jeg vet ikke hvem jeg skal gjøre. Kan vi starte? Min! Ikke forlatt meg! For det, vi trenger ting opp her. Å nei, det er noen av fyr her! Å, må du ta over et. Jeg skal gå og ta han. Men han har pistol, han har bare vanlig pistol. Jeg skal gå og ta han. Vi er false, Venus. Vi er nede her. Er han her nede? Han er med kiste stedet. Hvor er kiste? Nei. Er det? Ja, kom, jeg har våpen til dere. Shit. Her. Nei, kan ikke jeg spille her nå? Fersken! Det er folk her! Er det mange? Det er to. Nå er jeg død. Kom og ta buggebånen! Nå skal dere... Hva faen er det? Har du lyst på saft? Jeg skal prøve å få Isak til å være med. Kan jeg spille med? Eller... Ali... Nei...
Kan du spille med? Bø! Come on, bø! Jeg han. Åh, han er kult. Att runna och runna för att man ska spela FIFA. Då ska vi dra Jeg ser ingen som drar det til, og jeg kommer ikke til å rekke det. Gjør det ikke. Ok, jeg død, da tror jeg også til. Ja, nei, det for mange der. Ok, jeg tror jeg klarer å rekke det. Det var for mange som dro det til ditt hånd. Jeg vet det. Jeg rakte ikke. Har du i hvert fall et våpen? Ok, så du noen andre? Hva? Så du noen andre som dro dit? Skudd. Ok. Er du klar for en magic shot? Jeg kommer. Det er ditt mål! Ja, Vincent, vi skåper! Vi må feire. Ja, Vincent, vi skåper! Vi må feire. Vi på lag. Vi på lag. Det der ikke målet mitt. Du skårte på meg! Nei. Jo. Dette målet mitt. Du skårte for meg. Ja, men da det to mål. Jeg vet det. Ja, men han sier at det der er hans mål. At han skal skåre der. Det er feil! Nei. Han og Theus har skytet der og skårt. Så det der er vår... Vi skal skytte her. Nei. Så skal jeg skåre der. Ja, da livet. Dessuten har jeg ikke lyst til å spille Fortnite. Ja, da livet. Linus, ikke røy. Det er for fort. Jeg røyker jo ikke. Ja, men du tar ulovlig en pistol. Vi på lag! Vi må skåre! Oi, vi skåre! Nei! Vi spiller mot hverandre. Nei, vi på lag. Jeg tar innlegg! Nei, vi spiller mot hverandre, Linus. Jeg tar innlegg! Jeg var Linus. Åh, sniper! Åh, en bøgebom! Jeg har en idé! Du må skåre, Vincent! Du må skåre! Ja! Vincent, bli på hånd! Vi feirer! Feirstansen, vi vant! Nå skrunner lyden, det irriterer nesten for den ene seeren min som er her. Hvorfor stikk du? Stoppe.
Jag väntar med då, jag kommer. Jag kommer till nu, skrupp. Jag väntar med då, jag kommer. Jag ska bara checka. Jag kommer till skjuta han där. Han där tullar mig. Jag kommer till skjuta. Kan dere vinne en tvente på meg? Jeg jo her straks. Ja, vent nå! Oi, du bra! Kan jeg få skåren? Kan jeg få skåren så får du sniper? Nei. Men du kan få blå, ja. Jeg spør. Ok, ta den med. Shit. Har du bandasje, Mathias? Det ligger her inne. For det trenger jeg. Det er bare tre, da. Ja, men... Ja, vent. Hvor det? Det her min siste runde. Jeg kommer til her inne. Jeg har en medkit. Jeg fant en medkit. Jeg skal bare hylle. Du kan få sniperen din. Du kan få sniperen, så får jeg skar. Ja, men kan jeg få ammo i hvert fall? Du kan få støtte. Hvis du kommer og tar det, så får du støtte. Sånn er det 153. Linus, kom hit. Ja. Oh shit. Vi må gå! Ja, shit, jeg har blitt tre måneder, så. Jeg har blitt fem. Shit. Smak for tiden. Vi rekte, Galien. Du rekte. Jeg rekte også. Jeg må bare ned dit. Ja, men etter denne runden. Oi. Har du rorspad? Nei, har du? Eller? Nei. Du må bare begynne å spille. Du kunne jo fått skaren. Nei, du kunne jo fått sniperen hvis du hadde fått skaren, men, ok? Den er jo ikke nytt på den sniperen. Kom til ingen. Var det du som skjøt, eller? Som går i femte på denne skolen. Ja. Vi prøvde å lage video, men så var det noen store folk som var i veien. Ja. Jeg får nest. Oi, her var det blitt.
snipe dem, Halvor. Jeg snipe han? Mateus, kom og ta sniperen min, jeg dør. Ta den, hvis jeg stikker.